Prompehunden Walter, Av William Cotswinkle og Glenn Murray. Oversatt av Tor Åge Bringsvær. Det er Espen Beranek Holm som leser. For alle som en gang i livet har følt seg miskjent eller misforstått. Det finnes steder hvor hjemløse hunder sitter i bur og håper på at noen vil komme og hente dem. En dag besøkte Betty og Billy en slik kennel. Der fant de hunden Walter. 'Det var ingen som ville ha ham', sa Billy. 'Men Billy og jeg er glad i ham', sa Betty. 'Uff, som han lukter', da, sa mamma. 'Jeg tror det er best dere bader ham'. Da mamma litt senere kom inn for å se hvordan det gikk, måtte hun holde seg for nesen. Han lukter jo like forferdelig! sa hun. Og der og da fikk de det første hintet. Alle de store boblene i badevannet! Han er sikkert bare litt nervøs, sa mamma håpefullt. Magen hans er nok i ulage. Men Walters mage var slett ikke i ulage. Walters mage var som den pleide å være. Han følte seg akkurat som vanlig. Det var bare det at han prompet så mye. Han gjorde det mens han badet. Han gjorde det da han lekte med Betty og Billy. Han gjorde det mens han ruslet rundt i huset. Han gjorde det i spisestuen. Han gjorde det på kjøkkenet. Og han gjorde det mens han sov. Den bikkja fiser jo døgnet rundt! sa pappa. Han kan ikke noe for det, sa Betty og Billy. De syntes ikke det gjorde noe at Walter prompet så mye. Alle tåler vel en fis, sa Billy til Betty da de var alene på rommet sitt sammen med Walter. Betty var enig. Walter var enig, han også. Han satt der, så seg uskyldig omkring, og prompet. Se å få ham til dyrlegen, sa pappa. Promping! Sa dyrlegen. Vin i endetarmen, eller rektalflatulens, som vi leger gjerne kaller det. Han foreslo en forandring av Walters matvaner. De ga Walter all slags hundefòr. Han prompet. De prøvde å gi ham kattemat. De ga ham pølser. Hamburgere. De ga ham smørbrød med salat og tomat. De ga ham grillet kylling. De ga ham kaninmat. De gjorde ham til vegetarianer. Uansett hva den bikkja spiser, så forvandles det til fis og promp! ropte pappa. Walter fikk skylden når alle andre prompet også. Hvis onkel Ivar ville slippe en fjert, gikk han ganske enkelt bort og stilte seg ved siden av Walter. Da trengte han bare å si neimen, Walter, da, og straks så alle på stakkars Walter.